I denne filmen her skal jeg vise veldig raskt hvordan du kan bruke stiler i en tekstbehandler. Og stiler har veldig mange forskjellige fordeler, blant annet at du kan få et litt mer profesjonelt utseende på teksten din, og at du kan sette inn en innholdsbetegnelse automatisk. Stiler finner du på hjemfanen her, og det er det kanskje mange som har lagt merke til. Her ligger det overskrift stiler, som angir hva slags nivå den det avsnittet du har skrevet inn har, om det da er et hoveddel, som dette her er. Dette er en hoveddel, så den har overskrift type 1. Så jeg har markert det, men det kan også stå i selve teksten. Dette her er en underoverskrift til hoveddelen her, så den har overskrift 2. Så overskrift 1 og 2 henger sammen, sammen med denne her, som liksom skal være en under-underoverskrift, altså til denne her avsnittet her, og da velger jeg å aktivere overskrift type 3. Sånn kan jeg fortsette å gjøre, og nå ser dere at i teksten min her så har jeg også fått navigasjonsruter som viser de enkelte delene og hva slags nivåer de har. Så hoveddelen min her, den har en underoverskrift med en underunderoverskrift, og så videre. Navigasjonsruter, hvis ikke den dukker opp automatisk, finner du på visning her, og den heter navigasjonsrute. Så bare aktiver den hvis du ikke har den. Det som også er fordelen med navigasjonsrute, er at jeg kan navigere meg til de enkelte overskriftene som jeg har lagt inn nå. At jeg kan trykke på den, så kommer jeg til direkte der som den befinner seg i dokumentet, og så videre. Så fint navigerer meg her. Nå har jeg lagt til en del overskrifter, i stedet for å gjøre det manuelt her. Så nå kan jeg gjøre flere forskjellige ting, blant annet å endre hvordan de ser ut. Så hvis jeg vil at det under overskriften mine, altså overskrift type 2, skal ha en annen utforming enn det som allerede ligger inne i stilen, så kan jeg endre den her en gang, og så vil alle andre steder der denne her overskriften kommer i dokumentet bli endret. Så da velger jeg å ha en svart, og så tar jeg den kjempestor, bare for dere å se effekten av den endringen jeg gjør. Trykker OK. Så ser dere at alle steder der overskrift type 2 kom i dokumentet mitt, er da endret automatisk. Så slipper jeg å gjøre det manuelt. Det samme kan du gjøre selvfølgelig på andre stiler, som for eksempel normalstilen, som er brødteksten din. Så der kan du også gå inn og endre om det skal være en annen skrifttype og størrelse, og så videre. Nå er jeg klar faktisk til å sette inn en innholdstegnelse basert på disse her overskriftene jeg har satt inn. Det jeg gjør, jeg må jo finne et logisk sted å ha innholdstegnelsen, og da går jeg på referanser, som er den menyen her, og innholdstegnelse, helt til venstre. Her finner du en del innebygde som du kan ta i bruk, og velge den som du synes ser fin ut, og trykke på den. Og da ser du at her vil da overskriftene som jeg har satt inn i dokumentet automatisk komme med og peke til den siden den da befinner seg. Her ser vi at vi har faktisk to sider, men den siste delen er på side 2, og her står det side 1. Det er fordi at den i utgangspunktet var på side 1. Her vil jeg da at denne skal oppdatere seg, at den peker til den faktiske siden den befinner seg på, og da må jeg gjøre den endringen. Jeg kan også vise hvis jeg setter på en liten tekst her, i dag, så vil ikke det automatisk komme med i innholdstegnelsen. Det jeg må gjøre da er oppdatere. Det finner du på flere måter selvfølgelig, som alt du gjør i et dokument. Men en ting er å gå inn i teksten på innholdstegnelsen og oppdatere tabell. Eller du kan gå på referanser og oppdatere tabell. Da får du muligheten til å oppdatere bare sidetall. Da vil det endre seg ut fra det som er i dokumentet ditt. Men du kan også oppdatere hele tabellen, og den anbefaler jeg. For da får jeg med både sidetall som er oppdateringer, og hvis jeg har lagt til nye overskrifter og så videre, da kommer det også med i innholdstegnelsen. Så velg den, oppdater hele tabellen. Da ser vi at både teksten jeg la til, og
det faktiske sidetallet, det korrekte sidetallet, har nå blitt endret. Så alle endringer jeg gjør senere tid, så må jeg huske på å oppdatere tabellen etterpå.